Hei! Vi vet at dere er like opptatt av sikkerhet som det vi er, og vi følger selvfølgelig Folkehelseinstituttet sine anbefalinger for at både kunder og ansatte skal føle seg trygge. Alle Ferda sine avdelinger holder åpent som vanlig, så det er fullt mulig å komme innom hvis du ønsker å se på en campingvogn eller bobil. Hvis du ikke har mulighet til å komme til en av våre avdelinger, så har du også mulighet til å avtale en privat visning, og det kan vi ha både hjemme hos deg eller på et avtalt sted. Har du time på verkstedet vårt, så ordner vi selvfølgelig henting og levering som er tilpasset dine behov. Vi passer på å holde 1 meters avstand, og vi håndhilser selvfølgelig ikke, men et stort smil så kommer vi langt på vei. Vi i Ferda har gode rutiner når det gjelder utlevering og levering av både biler og vogner, og vi desinfiserer ratt og nøkler før henting. Lurer du på noe, så gjerne ta kontakt med oss, enten på vår hjemmeside eller på telefon og mail. Og vi er tilgjengelige for deg når du trenger det.